Oslo OSL. Vi minner oss om at alle vindueskjermene nå skal være åpne for landing. Ladies and gentlemen, as we just heard from the cockpit, we're about to land. And this is the standard channel for last open, store it in your cabin baggage. Your cabin baggage shall be placed either underneath the seat in front of you or in the over compartment. Please raise your seat back and hold the table for now in position. Furthermore, all window lights must now be open for landing. Thank you.
velkommen til Oslo, hvor vi har landet cirka 15 minutter før oppsatt rutetid. Av sikkerhetsmessig hensyn krever dem å bli sittende med en sikkerhetsbelte-fastning. For stor rygg og bord, som rett posisjon, for midtgang og nødekanal, for all håndbagasje, og de helt siste skiltet med sikkerhetsbelte slukka. Vi bør nå til bagasjen er forsiktig slik at ingen bagasje får løst. Og før du forlater seg igjen, tar jeg en siste sjekk i flete, stålommet og bagasjene, slik at du ikke glemmer noen personer i bilen av bord. Når du da forlater flyet, vær oppmerksom på at det kan være en nivåforskjell mellom flyet og broa. For i bilen er det spesielt at man skal lese opp en karri på broen utenfor terminal-BG. Mine kolleger er vel takket til flyet, men du har fått en god tid etter å ha laget i dag. Jeg har så glede å ha deg ombord, og hvis jeg fremmer mot å ha deg ombord igjen ved en senere anledning. Intensivt neste gang, sier vi takk og klær. Et godt opphold her i Oslo, eller en god tur videre hvor enn turen måtte gå. Ladies and gentlemen, it's my pleasure to welcome you to Oslo, where we have landed approximately 15 minutes ahead of our schedule. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened, keep seat back and table upright, there are an emergency exit free of all cabin baggage, and this applies until the fastened seatbelt line has been switched off. We ask you to open over the compartments carefully to prevent baggage from falling out. And before you leave the aircraft, please have a last look in your seat, seat pockets, and overhead compartments so you don't forget any personal belongings on board. When disembarking, please observe that there might be a possible difference in level between the aircraft and the gate bridge. Smoking is all prohibited in designated smoking areas outside of the terminal building. My colleagues and I would like to thank you for flying Scandinavian Airlines and Star Alliance today. It's been our pleasure having you on board, and we look forward to seeing you on board again soon. Until next time, thank you and goodbye. Have a good day here in Oslo for a good onward journey wherever it may go.